President, jeg tar med meg de innspillene som har kommet, og med ideer for hvordan man kan bidra til å sikre etterlevelse av FNs barnekonvensjon. Det blir viktige måneder fremover i Midtøsten og i forholdet mellom israelerne og palestinerne. Det å kunne igjen få på plass tostatsforhandlinger blir helt avgjørende. Og det vil være den eneste løsningen for å hindre mer politisk uro og for å skape håp i regionen. Norge leder jo giverlandsgruppa til Palestina og har gjort det siden Oslo-prosessen i 1993. For de av oss som besøkte dette området på slutten av 80-tallet og reiste inn i Ramallah og på Vestbredden, hvor det ikke var statsinstitusjoner i hele tatt, hvor det var ganske stor mangel på det meste, har sett at de årene som har gått etter, det er bygd opp mye viktig både i Ramallah og rundt de palestinske selvstyremyndighetene. Så de som sier at det ikke har kommet noe ut av Oslo-prosessen, de er uenige i. Det som er rammeverket for en fremtidig palestinsk stat, det er lagt der. Og når jeg hadde samtaler med president Abbas for noen dager siden, så var det også et sterkt ønske om at de internasjonale giverne skal fortsette å bidra, slik at den palestinske selvstyremyndighetene har mulighet til å bygge videre på dette grunnlaget. Hvis Norge skulle gå til en ensidig anerkjennelse, som enkelte har tatt ordet for, så kommer ikke palestinerne gjennom en slik anerkjennelse noe nærmere en selvstendig stat. Vi så Sverige gjorde dette, og saken har ikke flyttet seg en millimeter. Det eneste Norge kan oppnå gjennom å bruke det anerkjennelsesinstituttet, er at vi ikke vil ha de samme mulighetene gjennom giverlandsgruppene, hvor vi nå gjennomfører en viktig dialog, ikke minst mellom palestinske myndigheter og israelske myndigheter. På søndag er det en lang samtale med den israelske utenriksministeren, Lieberman, hvor jeg gjør det helt klart at de israelerne må nå utbetale skattepengene til palestinerne, og dette er også tatt opp med EUs høyrepresentant, og vi har innkalt et nytt møte i giverlandsgruppa i Brussel i mai for å diskutere disse spørsmålene. Den rollen er det viktig at Norge viderefører. Det er viktigere enn et slag i lufta og demonstrasjonspolitikk.